Har du en ekstra TV på soverommet eller loftstua som trenger et lite løft i lyden? Sonos Ray. Det er en kompakt og rimelig lydplanke som kommer ferdig bygd inn med Sonos sitt multiromsystem. Den lar deg justere TV-lyden med fjernkontrollen til TV-en, og den skrur seg automagisk på når du skrur på TV-en. Skulle du ønske å ha en liten hjemmekinoopplevelse, kan du koble på to Sonos One eller One SL som trådløse baketalere, og du kan slenge på en Sonos Sub, så får du litt ekstra trøkk og bass. Dette er ikke for deg som ønsker best mulig lydkvalitet for pengene dine. I cirka samme prisklasse så kan jeg anbefale for eksempel Argon Fenris A4. Må det være en lydplanke, så kan jeg anbefale Denon sin DHTS 316. Den kommer en trådløs sub, så trykker jeg litt ekstra. Skulle du ønske å spytte noen kroner ekstra, og selvfølgelig få noe som låter veldig mye bedre, da burde du sjekke ut Dali Catch One, eller Sonos Arc, eller Hello, et godt stereoanlegg. Så nå mangler det bare at du stikker gjennom din nærmeste HiFi-klubben-butikk, så får du hørt og opplevd planken der. Du er hjertelig velkommen. Vi er showast, og husk, 6 års garanti. Nå blir det liv, røy, røy! Nå blir det liv, røy, røy!